tror jeg vi har video, så vi skal se på det oppgavesettet som heter oppgaver til uke 37. Ja, først kanskje bare, dere har vel sett at det er lagt ut en oblig nå. Eller nå vet dere det i hvert fall. Som dere kan levere inn ja, senest neste torsdag. Jeg tror ikke det er ikke så veldig mye å gjøre der, men... Er det noe man kan gjøre på Excel, eller? Delvis, ja. Men det vil lønne seg å lage en håndskrevet, eller i hvert fall et Word-dokument å levere inn. Så dere kan kikke på de oppgavene og de beskjedene som ligger på fronten. Ok, så vi starter her nå litt fra boka med oppgave 7.21. Skal vi se, nå må vi, her er det litt mange kilder her, det er boka her. Så det er et tomtefelt som er under planlegging med 900 boliger. Og så er vel planen her å lage en liten analyse for å se på behovet for parkeringsplasser, rett og slett. Så man har en variabel her sånn som heter x. Og det er antall biler per husstand, altså for hver bolig så er det på en måte et antall biler som man må regne med kommer inn i dette boligområdet her sånn. Så ja, antall biler per bolig kan vi si. Og vi kan angi sannsynlighetsfordelingen til x sånn her kanskje. Så vi setter en liten x der, og så setter vi sannsynligheten for x lik x her. Så er det bare tre mulige verdier, det er enten 0, 1 eller 2, som man antar at sannsynligvis ingen har mer enn to biler i husstanden. Og sannsynligheten angitt for det er 0,1 for å ikke ha bil, det er 0,6 for å ha en bil, og det er 0,3 for å ha to biler. Så vi ser at summen blir 1, så det blir en ekte sannsynlighetsfordeling. Og det første vi skal gjøre, det er jo en ren sånn statistikk 1 repetisjon. Finn forventet verdi på x. Vi kan gjerne kalle den for my, kanskje. Vi kaller den for my x. Så vet vi hvilken variabel vi snakker om også. Og finn variansen til x. Og det er det vi gjerne kaller for sigma x da, i a-en. Ok. Og hvis dere husker litt tilbake, så har vi da enkle formler for dette her sånn. Forventet verdi med en gitt diskret sannsynlighetsfordeling. Det er jo bare de enkelte verdiene ganget med sine sannsynligheter, og så summert for alle mulige verdier. Så vi kan skrive sånn, det er summen over alle x. Ja, det er alle xi kanskje vi kan skrive her. Og så xi ganger sannsynligheten for x er lik xi. Og variansen har en tilsvarende ganske enkel formel. Dette er en teoretisk varians på en måte i den sannsynlighetsfordelingen. Så vi summerer igjen over alle xi. Nå tar vi avstanden fra xi til forventet verdi. Så det blir xi minus my x i a-en ganger sannsynligheten for de enkelte verdiene. Og ja, det er ikke noe problem å regne ut dette med en kalkulator, men det er enda enklere med Excel.
Så hvis vi ser på Excel, hvordan vi gjør dette i Excel, så er det å ta... Her står x-verdiene i en kolonne, 0, 1, 2. Her står sannsynlighetene, 0,1, 0,6, 0,3. Og forventet verdi, hvis vi ser hva slags formel er det vi kan bruke der. Det går an å gjøre dette på ulike måter, men den raskeste... Skal se der. Det er altså å si at vi bruker sumprodukt. Nå har jeg disse engelske navnene igjen. Det blir deres lille ekstra oppgave å finne ut hva alt dette heter på norsk, hvis dere bruker norsk Excel. Og så tar du... Jeg skriver bare sånn her, verdier. Så det er en kolonne eller en rad. Og så tar du sannsynligheter. Det er da en tilsvarende kolonne eller rad som står ved siden av eller noe sånt. Så her er det bare B3 til B5, det er altså verdiene. Det er det første settet med tall. Og C3 til C5, det er sannsynlighetene som kommer i den andre der. Og da vil Excel bare ta parvis her, gange sammen 0 ganger 0,1 pluss 1 ganger 0,6 pluss 2 ganger 0,3 og spytter ut svaret 1,2. Og så gjør vi alltid en liten sjekk om dette her rimer med den faktiske problemstillingen vi ser på og de tallene vi har her. Jo, vi skal ha 0 eller 1 eller 2 biler, og sannsynligheten ligger tyngst rundt 1, med en liten overvekt mot 2 i forhold til 0, så det at det blir litt over 1 i forventet verdi ser helt fornuftig ut. Så vi stoler på at det er riktig svar. Ok, så dette var forventet x. Variansen, ja, da kan vi gjøre noe tilsvarende i Excel. Vi trenger også regne ut da en kolonne kanskje med disse verdiene her sånn. Nå har vi regnet ut my x. Det var 1,20. Og så må vi regne ut differansen mellom hver verdi og my x og kvadrere den. Så vi trenger tre sånne verdier. En for 0, 1 og 2. Så det er det jeg har gjort her. Hvis vi ser på hva som står her. Så står det B3 minus C7. Så B3 er den der verdien. Og C7 det er den verdien 1,20, altså forventet verdi. Og så ser dere at jeg har låst referansen til C7. Så når jeg kopierer den formelen bare nedover sånn, så kommer den til å gi meg den minus den samme i annen, og den minus den samme i annen. Så når du går ned nå til den cellen for eksempel, så står det B5, som er toeren der, men fortsatt C7 der, for den var låst referanse. Ta differansen der, og så det hele i annen, med en sånn hake og så to, så får du den. Disse tre verdiene vi skal ha der. Og så er da variansen, den er nå igjen sumprodukt, ikke sant, av de verdiene og sannsynligheten igjen. Så der hvor det står var x her nede. Så står det sumprodukt, C3, C5, det er igjen sannsynligheten, ja. Og så nå skal jeg gange det med disse kvadratiske avvikene her, sånn, så det er E3 til E5, det er de tallene der. Det gir meg da 0,36, det er variansen. Ja, jeg skriver ikke opp det her nå, men dere ser hvordan det fungerer i sammenhengen. Og jeg liker alltid å regne ut standardavvik, for det er liksom et tall som er litt mer mulig å tolke. Det blir da sigma, som er kvadratroten av variansen selvfølgelig. Den blir kvadratrot av 0,36.
Det er 0,60. Sånn. Ja. Så jeg ser det at dere holdt ganske mye på med den type beregninger i statistikk 1, og det å bruke Excel på dette her sånn jo veldig, det nesten som Excel skapt for dette her sånn, så vi håper vel at statistikk 1 etter hvert kan begynne å ta opp litt grann Excel og bruke det litt mer aktivt. Det vil være veldig nyttig for de som tar statistikk 1 og ikke tar statistikk 2 da, at de får den funksjonaliteten litt grann inn. Ok. B er et rent sånn teoretisk spørsmål. Vi skal se på 900 boliger her sånn, som planlegges borti rundt dette boligfeltet, kanskje med veier og parkeringsanlegg og greier. Så 1, 2, 3, og her er hus nummer I, og det siste her er hus nummer N, og N er 900. Så spørsmål. For hver av boligene så er det da et antall biler som er en stokastisk variabel som vi kaller for XI. Og så er spørsmål som ikke er så lett å svare på direkte. Om disse her vil være uavhengige av hverandre, så tar du to av disse her sånn, XI og XJ. Virker det rimelig at det er uavhengig, sånn at om XI har en høy verdi, la oss si at den er 2, vil da XJ alltid ha samme sannsynlighetsfordeling fortsatt? Jeg antar at det er ganske uavhengig. Ganske uavhengig, ja. Jeg vil tro det. Så det står i bak i løsningsforslaget i boka da, at man kan kanskje tenke seg at hvis disse her nå plutselig setter opp to biler, så vil denne karen her også ikke være dårligere. Men jeg tviler på at det er en veldig sterk effekt av at det kan være målbart i det hele tatt. Det er jo noe som ville kunne skape en avhengighet av at liksom folk påvirker hverandre. Sånn at hvis nummer to har to biler, så gir det en litt høyere sannsynlighet for at denne familien også har to biler. Men jeg tror det skal godt gjøres opp det. At det er noen sterk effekt. Så jeg tror det er helt greit å si at disse er uavhengige når vi regner videre. Ok, da går vi til C. Her antar vi da det vi trodde var riktig, at disse faktisk er uavhengige. Så sier vi at Y skal få lov til å være et totalt antall biler i hele feltet. Ok, det blir jo også en tilfeldig variabel, men den er selvfølgelig summen av disse individuelle x-variablene. Så den summen, hvis jeg skriver fra i lik 1 opp til og med 900, forutsatt at alle blir bygd ut og så videre, så blir dette total antall biler. Og så var det et spørsmål her. Ja, finn forventet y og variansen til y. Hva kan vi si om forventet y? Det blir faktisk rett og slett summen av alle de forventede verdiene innenfor hver husstand. Så det blir, siden de er helt like, da, så blir det jo 900 ganger 1,20. Men formelt sett, hvis du har sum av variablene, så er alltid forventet verdi på summen lik summen av de forventede verdiene. Og det gjelder alltid. Om det er avhengig eller uavhengig spiller ingen rolle, og om det er forskjellige forventningsverdier på x-en og sånn, det spiller ingen rolle her sånn.
Så summen av y vil alltid være eller forventet verdi på y vil alltid være summen av forventet verdi på x. Så dette blir da rett og slett summen fra y lik 1 til 900 av 120. Det er det samme som 900 ganger 120. Og det er, det har vi vel kanskje der for eksempel, 1080. Ok. Kursjon. Variansen til y, derimot, der skal vi være litt mer forsiktige. Det er kun hvis variablene er uavhengige, at vi har lov til å summere variansene og få at det blir riktig svar. Så vi kan skrive at variansen til y er summen av variansene til xi, men bare fordi vi har uavhengige x i variable. Vi skal se, ja. Hvis det er en avhengighet mellom variablene, så må vi ta med noen sånne kovarianseledd i den variansen her, sånn. Men det slipper vi da her. Så dette her blir, hvis jeg utnytter plassen veldig effektivt, så kan jeg si at det blir da 900 ledd med samme varians som var 0,36. Og 900 ganger 0,36, det er da tydeligvis 324. Og igjen så er jeg ikke så interessert i varians, men jeg er interessert i standardavvik, så jeg vil ta kvadratroten av det bare for å finne. Ja. Dere ser at jeg blander hele tiden sånne den type parenteser og så firkantparenteser. Det er fordi at jeg er vant til å skrive sånn, men boka skriver sånn, så jeg prøver å følge bokas notasjon, men faller igjennom titt og stadig. Så det betyr akkurat det samme. Det er i hvert fall kvadratroten av dette der. Og det blir da 18. Bare legg merke til at når du skal regne på dette her sånn, så må du ta variansen til y og skrive som summen av variansen her sånn. Du kan ikke begynne å summere standardavvikene til x-ene. Hvis du tar 900 ganger 0,60, så får du noe helt annet enn det riktige standardavviket her sånn. Så det er den loven da vi må bruke. Og så tar du kvadratroten etterpå. Ok. Ok, og så var det siste spørsmålet her sånn. Hvor mange parkeringsplasser trenger vi, sånn at vi er 90% sikre på at alle som ønsker det da får en plass? Ja, dette er egentlig et spørsmål om å dekke etterspørselen da. Vi skriver bare sånn. Det er opplagt hva problemstillingen gjelder. Så vi må finne. Vi vet at y-variablen vår, den har en forventet verdi på 1080. Den har et standardavvik på 18. Hvis vi da har regnet riktig, vi får forutsette det. Så et standardavvik blir da her. Det blir da 2 1100
1099, 98. Du verden, vanskelig. Så det er pluss ett, det er pluss en sigma for eksempel. Det vi skal finne er da en B. B slik at sannsynligheten for at Y er mindre eller lik B skal være 0,90. Ja, så vi må ha en eller annen utbyggingsplan. Så mange plasser at etterspørselen med sannsynlighet 0,90 er lavere enn det vi har bygd ut for. Da har vi klart å dekke etterspørselen med 90% sikkerhet. Og hvordan kan vi gjøre det her? Vi kjenner jo nå ikke egentlig sannsynlighetsfordelingen til Y. Gjør vi det? Vi kjenner forventet verdi og standardavvik. Enten så husker dere godt fra statistikk 1, eller så har dere også sett at det er et hint her sikkert. Bruk normal tilnærming, står det. Ja, det er det som heter sentralgrenseteoremet, som sier at hvis y er summen av variable og fra i lik 1 til n, den vil være tilnærmet normal. Så hvis, ja, jeg husker ikke helt eksakt, jeg tror det er n bør være i hvert fall 30 for å bruke den. Og det blir selvfølgelig bedre jo større n er. Har vi 900 så er det en veldig god tilnærming faktisk. Men vi kan begynne allerede på n lik 30 her. Så i stedet for å tenke på at y egentlig helt sånn teoretisk har en veldig komplisert fordeling, så skal vi bruke en normal fordeling. Og vi vet at my for y den var 1080. Sigma for y var 18. Dermed har vi en normalfordeling. 1080. Og så pluss to standardavvik, så ser vi at vi kommer opp i her sånn. Og vår berømmelige B-grense, den bør ligge her et eller annet sted da, hvor vi kutter av 90% på nedsiden. Ja, vi finner den ben der eksakt ved også standardisere. Kanskje dere husker det, hvordan dette går, men vi går fra utsagnet y mindre lik b, og så ser vi på vi trekker fra forventet y og deler på standardavviket. Så må det være det samme som at den brøken her er mindre enn eller lik b minus my y delt på sigma y. Og så regner vi at dette her blir jo nå en standard normal variabel, ikke sant? Så vi kaller den gjerne for z. Og da blir bildet her nede på standardskala, så får vi i stedet 0 der, 1 der. Og så har vi en verdi her som kutter av 0,90. Og sier at z skal være mindre lik c med sannsynlighet 0,90. Ja, så kan vi bruke Excel eller tabeller til å finne at
C må være 1,28. Så det betyr at den verdien her sånn, for å få til det, den må være 1,28. Og så er det bare å løse tilbake for å finne B. Så da litt grann regning der, men du finner da at B er forventet Y pluss 1,28 sigma Y. Det vil si, ja, det har jeg regnet ut her, 1103 cirka. Vi gjorde vel en lignende ting i et notat, et eksempel der også. Det er sånn for å regne på grenser for å dekke en gitt stokastisk etterspørsel. Så det er en fin anvendelse av sentralgrenseteoremet. Hvis du har mange variabler som er uavhengige og samme fordeling, du ser på summen av de, så kan vi gå rett til å bruke en normal fordeling. Så hvis vi bygger nå, ja, hvor detaljert man skal være, hvis vi går til 1103 plasser, så har vi da 90% dekning. Hvis jeg nå pusser av her, dere er ferdige. Skrive det som eventuelt skulle skrives. Ok. Vi hopper til neste. Det var 7.23. Her er det noe slags aksjeting. Det er to aksjer. A og B. Som er på børs, og du skal investere 400 000 i disse to, og du vil investere like mye hver, så spørsmålet først er hvor mye skal du kjøpe av hver av de for å få til det, når dagens kurs er 100 kroner per aksje og 200 kroner per aksje i dag. Da er det jo bare å ta 200 000 og fordele på A og B og se hvor mye du får av hver, og da ser du fort at du får... ja, vi skal kalle det for lille A, antall A-aksjer. Så det må bli 2000. Og B, vi får 200 000, og det koster 200 per stykk, så det er jo ikke noe... Stort hokus pokus og se at vi får 1000 B-aksjer. Ok. Dette er faktisk en eksamensoppgave fra NHH i 2001, så første punktet her burde i hvert fall være mange som har fått til, får vi håpe. B er litt verre. Eller i hvert fall litt mer regning. Vi sier at prisene om ett år det er X1 og X2. Da har vi underforstått at X1 er for A og X2 er for B. Og så er det noen antakelser. Dette blir jo da stokastiske variabler selvfølgelig. Ellers hadde det ikke vært noe gøy på børsen. Så gjør man visse antakelser om fordelingen på disse to typene her sånn. Vi ser nå skjedde det et eller annet her, det er bare fordi jeg ventet for lenge, men det går bra. Ja. Så man tror at, eller har en modell da, som sier at forventet verdi på X1 er 200.
forventet verdi på x2 er 300. Hvor variansen til x1 er 1500. Mens variansen til x2 er 400. Og så ser vi på totalverdien av denne investeringen da, om ett år. Den er selvfølgelig AX1 pluss BX2. Og vi skal finne forventet verdi og standardavvik, eller varians på V nå. Da står det et lite hint i oppgavetekst som jeg ga da, men dere gjorde jo sånne ting her også i statistikk 1. For da forventet verdi, dette er det vi kaller for en lineær kombinasjon av variable. Det er en lineær funksjon, men den er av to variable, så det kaller vi for en lineær kombinasjon. Og forventet verdi på det, det blir... Det er jo først sum, dette er en sum av to uttrykk, så forventet verdi må bli summen av forventet AX1 og forventet BX2. Og så vet vi at en konstant ganger en variabel, da kan vi alltid ta konstanten utenfor. Så hvis vi kjenner forventet verdi på én aksje, og vi har 2000, så må forventet verdi av 2000 sånne, det blir bare 2000 ganger 200. Så til sammen så er forventet V A ganger forventet X1 pluss B ganger forventet X2. Nå er det bare å sette inn tallene her sånn. Det trenger vi kanskje ikke engang å gjøre på tavla, men vi har gjort det her. Ja, her står prisene der. Her er totalinvesteringen A og B. Sikkert laget dette her ved hjelp av... Ja, det er lagt inn noen formler her som regner ut det, så det betyr at du har muligheten nå til å forandre på totalinvesteringen hvis du skal være interessert i det. Det er ikke så farlig for oss. Men du setter inn tall her, og så får du forventet verdi på AX1 pluss BX2. Den er 700 000. Det må jo sies å være en ganske optimistisk modell hvis du nøkternt sett forventer å investere 400 000 i år og cash ut 700 000 om et år. Det er meget optimistisk. Varians. Generelt, da kan vi ta den generelle formen for variansen til en lineær kombinasjon, bare for å repetere det. Det er A i A-en ganger variansen til den første variabelen, pluss B i A-en ganger variansen til X2, pluss 2AB ganger kovarians mellom X1 og X2. Dere husker noe sånt fra statistikk 2? Ja. Nå kommer jeg på grensen til hva som blir synlig på video, men her står det kovarians x1, x2. Så det er det generelle. Her er det antatt at aksjekursene også er uavhengige, og det betyr at kovariansen er null. Så vi slipper unna med bare de to første leddene der. Den er null, og gange sammen og herje med dette, så finner du noe forferdelig stort. Ja. Her står det 3 6 8 nuller, og så 64 foran.
blir dette for noe? Det blir 6 milliarder. 6,4 milliarder eller noe sånt. Men varians er som kjent ikke så lett å fortolke seg på. Vi ser på standardavvik i stedet. Det blir 80 000. Ja, så hvis man tror på denne modellen at du nå investerer 400 000, og om ett år så har du forventet 700 000, og et standardavvik på 80 000. La oss anta at dette er i nærheten av normalfordelt, så kan vi gå ned for eksempel 3 standardavvik. Da er du nede på 7, 6, 5, da er den nede på 460 000. Så det er nærmest sannsynlig et 1 for at du i hvert fall har 460 000 om ett år da. Så det er nesten umulig å tape med den modellen her hvis vi tenker en slags normal fordeling på verdien. Så dette er nok en veldig optimistisk beskrivelse. Så hvis alle hadde trodd på dette her sånn, så ville ikke de prisene vært sånn i dag, for å si det på en annen måte. Ok. Ja, det var vel et spørsmål til. Vi kan holde på litt til vi. Ja, anta at X1 og X2 er normalfordelte. Hva er sannsynligheten for at verdien overstiger 800 000 om ett år? Det skal vi klare å finne ut. Så her er det en liten ting som man bør merke seg da, det er at hvis X1, X2 er normalfordelt, jeg skriver bare normale, det betyr at de er normalfordelt. Det betyr for det første at om jeg tar A ganger X1 og B ganger X2 blir fortsatt være normale. Og det er en spesiell egenskap som ikke gjelder så veldig mange fordelinger, bare det der. Tar du en binomisk variabel for eksempel og ganger med 2. Hvis x er binomisk så vil den ha verdier 0, 1, 2 og så videre. Tar du 2x så kan ikke det lenger være binomisk, for den vil jo kun ha verdier 0, 2, 4 og så videre. Så normalfordelingen er det vi kaller for stabil. Om du tar en normalfordeling og ganger med 7500, så har du fortsatt en normalfordeling. Du forandrer selvfølgelig varians og forventet verdi, men det er fortsatt samme fordeling. Og enda bedre, jeg kan ta summen av to sånne som da blir normale, og det blir fortsatt normalt. Men summen av to binomiske variabler for eksempel, det vil, hvis det ikke har, ja, uansett så vil det bli en veldig komplisert og rar fordeling. Så normalfordelingen er veldig hyggelig å jobbe med på den måten her sånn. Så det er grunnen til at vi veldig lett kan nå finne den sannsynligheten for at verdien er minst 800 000. Da skriver jeg bare sånn, 800 000. Merket der. Ja, det blir jo da bare en standardisering siden vi kjenner både forventet verdi 700 000 og standardavvik 80 000. Jeg kan bare gi dere det lille hintet. Om du standardiserer så tar du 800 000 minus 700 000 delt på 80 000, det blir 1,25. Så du får den sannsynligheten der, og den finner du på et eller annet vis til å bli ca. 0,105.
Så det er litt over 10% sjanse for å faktisk gå over 800.000 med den investeringen, hvis vi tror på modellen. Jeg tror det, vi trenger vel litt pause, selv om det er fredag, den har sagt. Vi tar en 10 minutters pause, så slutter vi 5 minutter tidligere, hvis det er greit.